Nå må vi jo snakke om det. Om nesepust? Altså, hvordan går det med Snorky? Snorky ruller og går. Snorky er, ja, Snorky er mitt produkt. Det er det jeg er for å plugge. Nå kommer vi endelig til. Endelig. Til den delen. Ja, ja. Nei, altså, Snorky er bare... Morten Ram og jeg var på en sånn overnattingstur, og så spurte han om jeg snorka, og så sa jeg ja, og så sa han prøv den her, og så ga han meg en sånn nesebøyle som jeg stappet i nesa, og så utvider nesebordene, så liksom hvis man puster med nesa, så er man liksom, puster man så bra med nesa, bra eller dårlig, men hvis man drar nesebordene ut litt grann med liksom tommel og pekefinger, så puster man desto bedre. Og Ethan, du har jo også lest en bok av James Nestor, som heter Breath, som er jo en, hva da, New York Times bestseller på en måte. Er det, ja? Ja, den har gått dritbra. Og han har jo vært på Joe Rogan og er på en måte blitt et fenomen. Da. Mm. Det, og også han svensken, Anders et eller annet. Olsson? Ja. Han skal faktisk ha, eller vi avtalte at vi skulle få til en podcast. Ja, i april-mai nå, men jeg har ikke hørt noe fra. Mm. Så, men han var jo på en måte bare en millionær, en sånn IT-millionær som bestemte seg for at jeg skal bli verdens beste på å puste. Han svensken? Mm. Oh, ja, det visste jeg ikke. Han skriver jævlig mye sånne der consciousness-bøker. Ja, så det er conscious breathing han er opptatt av. Da. Mm. Vær bevisst hvordan du puster, og du vil leve bedre og lengre. Mm. Og en stor del av det er jo det å puste med nesa. Du er, altså, gamle indianerstammer og sånn, var liksom lært opp barna til at det er nesa du puster med, og munnen du spiser med. Og så er det mange av oss som har, jeg vet ikke, allergier eller skjev nesevegg eller et eller annet sånt noe, som gjør at vi ikke får til å puste med nesa. Og det er det da Snorky gjør. Mm. Jeg klarer ikke å si Snorky uten å le litt. Snork. Jeg valgte navnet fordi jeg synes det er gøy å være morsom. Men det er jo et på en måte seriøst produkt, men det er også så teit. Og jeg har aldri tenkt på det som et teit navn. Har du ikke? Nei. Nei, det er bra. Det er en ironi, Bjella ringte ikke hos meg da. Ja. Nei, jeg valgte liksom Snorky fordi det husker man, det er liksom dumt, men det er på en måte, du bare stapper den inn, og så puster du bedre, det gir deg bedre mulighet til å puste med nesa da. Og du har jo pimp-lotion her flere ganger og sånn. Mm. Han teiper jo også munnen når han trener og sover, for å tvinge seg selv til å puste med nesa. Mm. Ja, så teiper han munnen når jeg sover i kanskje tre-fire måneder i strekk, uten noen sånn avbrekk, og det er blitt fastsatt ritual for meg. Og jeg bruker bare scotch tape. Gjør du det? Ja, du trenger ikke den her 9 teipbiter på tvers av munnen og se som du er en seriemorder. Liksom. Du trenger faktisk bare et frimerkestort teipbit midt på munnen. Så, derfor det er bare at ikke munnen skal åpne seg på natta. Det er så enkelt som det da. Mm. Og det er det også den boka til James Nestor bekrefter, da, at du når du, for han tester jo først å tette nesa si, og bare puste med munnen, og får jo liksom helt forferdelig dårlig resultat, sånn helsemessig. Han snorker mye mer gjennom natta, sover dårligere, stressnivået går opp, og hva heter det, kortisonnivå, eller et annet, altså stressnivå i kroppen går veldig opp da. Mm. Så det å puste med nesa er liksom, jeg tror det er medisinsk enighet om at det er bedre å puste med nesa enn med munnen, og det har jeg fått bekreftet fra øre-nese-hals-spesialister. Mm. Men for oss som har en litt sånn tett nese av allergi og piss, så er det på en måte snorke et hjelpemiddel der da. Mm. Og den har jeg på en måte bare lært meg å lage selv, og begynt å selge det, bare på Instagram da. Og blant mine da, 5000 følgere, så har jeg jo solgt 300 stykker eller noe sånt da. Har du det? Ja. Men kan de som hører på nå, kan de maile deg, sende deg en melding og få kjøpt det her for? 199, så jeg selger det bare sånn fast, inkludert frakt. En liten uncut-rabatt, eller?
Hvis du skriver uncut. Kodeord uncut? Ja, forrige gang så lovte jeg gratis til folk, så det men det var de som, hvis ikke de, ja, det var forrige episode. Jeg har sendt ut mange gratis snorki av den, altså. Ja, ja. Få en liten uncut, kodeord uncut den gangen her da. Kodeord uncut, så får du 50 kroner rabatt. Oi, 149, ja, men det er bra igjen. Men det, Tor Godtås var jo her, og han nevnte bare en bisetning at hvis folk ville kjøpe en bok som ikke var i bokhandelen, som han hadde masse hjemme, så bare sa han e-postadressen sin her, og da var vi sånn 2 timer ut i podcasten, og den har solgt 250 bøker da, etter podcasten her. Det er veldig bra. Det er helt sinnssykt, så han har vært på posten sånn 100 ganger nesten, og folk har kommet hjem til han og kjøpt boka og sånn. Ja, så det er bare å oppsøke Bjørn hjemme hvis dere har lyst på snork uten porto. Ja, ja, hvis det er i nærheten av Røa, sier fra. Jeg holder meg stort sett på Røa, men ellers så på en måte slipper jeg bare med posten, og jeg lager det jo selv, og det er jo på en måte en enkel oppfinnelse, men nå har jeg lært meg å lage dem, og slipper ut en god del da. Men jeg jo keen på å ta det til, få laget dem i større, altså jeg jo keen på å lage en prototype som litt bedre, som har litt mer, som med sånn silikonbelegg, sånn at den blir mykere, og så sitter bedre gjennom natta. Fordi det er et problem, det er en svakhet ved produktet at det detter ut i løpet av natta, sitter ikke godt nok. Hvis du går over på magen og sånn? Ja, ikke sant, i søvnet, du drar den ut i søvnet, eller liksom beveger deg, og så detter den ut. Så det er veldig mange, og inkludert meg selv også, som våkner opp uten. Men nå tar jeg bare sånn bittelitt hudteip på selve bøyla. Så sitter den, altså ikke utover sånn at den limes fast i nesa, men bare så du får litt padding på den, på en måte. Men det er verdt å prøve. La oss si, hvis du har nesebor som funker ok, det vil si at det er ikke noen, da kan du trekke inn i hvert fall med ett nesebor, eller at du har en viss inndragelskraft, så prøv å teipe en munn på natta, og så er det sånn, jeg var også sånn som før jeg la meg, så drakk jeg 2 glass med vann, alltid et glass med vann i vinduet. Alltid et glass eller en flaske med vann tilgjengelig, for jeg drakk alltid på natta. Og det gjør jeg aldri når jeg gjør det. Og det handler om at du sannsynligvis da puster med munnen på natta, og hvis du puster med munnen på natta, så går det mye CO2 ut, og det er mye væske som forsvinner med, eller med den utåndingen gjennom munnen, da, blir det riktigere å si. Ja. Og når du da puster gjennom nesen gjennom hele natta, så får du ikke det der, du slipper å gå på do hvis du er sånn som går på do på natta, og du får ikke det tørste behovet, og du sover jevnt over mye bedre gjennom natta, synes jeg da. Ja, det var det jeg så da jeg testet den nesebøylen jeg fikk av Morten for drit lenge siden, at jeg brukte en Sleep Cycle-appen, så gikk jeg bare fra liksom sånn, at søvnmønstret var liksom fra dyp til lett søvn, bang, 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 opp og ned gjennom hele natta. Veldig urolig søvn på en måte, til at det bare dusj ned i dyp søvn, var der, og så opp igjen på morgenen. Så ja, gikk opp ekstremt mange prosent i søvnkvalitet, da, ifølge Sleep Cycle-appen. Det handler jo om at nesepustingen er mye mer effektiv og mye bedre for hele kroppens system og lungene enn munnpusten. Da. Ja, det er jo en grunn til at i all meditasjon og yoga og sånt, så puster man jo inn med nesa, og det gjør på en måte at hele kroppen slapper mye bedre av. Og også på en måte med, nå skal jeg være forsiktig med å si at snorki konkurrerer angstanfall, men angst er jo ofte liksom forbundet med hyperventilering og alltid med munnen, og det er derfor man på en måte puster i en pose, det er for å få mindre oksygen. Man tror man trenger mer, men det man egentlig trenger er mindre. Og ved å puste med nesa så har du et mye mer sånn kontrollert inn- og utpust. Ja, han gjorde jo sånn eksperiment med Joe Rogan og han James Nestor, og det var sånn at jeg prøver å gjøre sånn her, puste inn og ut veldig fort i 2 minutter, sånn. Og det du gjør da, at du får, du puster ut veldig mye CO2, men du får ikke noe oksygen som rekker å komme seg ned i systemet da. Så det folk generelt bør gjøre er jo å puste mindre. Og hvis du får panikk og den type ting, pust mindre og bruk lengre tid på å dra inn pusten, og bruk lang tid på å dra den ut igjen. Ja. Og det er en sånn generell veldig god regel for at oksygen, for hvis du puster bare helt vanlig sånn, så er det sånn, vi puster vel ut 75% av det vi drar inn, puster vi ut igjen av oksygenet, så det vi kommer liksom aldri inn i systemet, så det er ganske waste av en pust da. Ja, det er akkurat det. Så jeg lurer på om han kommer frem til at det optimale er å bruke sånn 5 sekunder inn og 5 sekunder ut, et eller annet sånt nå. Jeg tror jeg faktisk sier 6 sekunder. Ja. Det er lenge. Det er lenge. Du prøver 6 sekunder. Ja. Så det er veldig sakte, men det er utrolig sånn terapeutisk når du først får draget på det. Mm.
Og motsetningen til det jo Wim Hof på en måte, hvor du på en måte vil stresse opp kroppen og vil skape en reaksjon, mens dette jo da på en måte avslappningen og den bevisste pusten som Anders Olsson også snakker om, at liksom du må lære deg å ha et hva heter det, CO2-overskudd da. Med andre ord på en måte et oksygenmangel i hermetegn på, i forhold til hva du er vant til. Da. For det kontraintuitive er at hvis vi holder pusten, og så kjenner vi sånn, ok, nå må jeg puste, så er ikke det vi tror, vi tenker jo automatisk, da har vi en mangel på oksygen, men det er rett og slett et overskudd av CO2. Så det er, du kan helt fint holde pusten lengre, men kroppen gir en sånn reaksjon som gjør at du da kjenner, ok, nå må jeg ha mer pust inn. Mm. Så det er jo sånn, det er sånn narresystem som er i kroppen da. Det er veldig kontraintuitivt og rart at kroppen vår er sånn, men det er kanskje et eller annet med stressnivået i dagens jeg vet ikke, levemåte som gjør at vi flyr rundt på den måten. Mm. Men det med teip på kjeften og på natta vil jeg altså anbefale, det er veldig liten kostnad å prøve det ut og bare ikke få dama til, eller mannen din til å frike helt ut og til å prøve nytt. Prøv å gjøre det sammen, kjempekoselig. Prøv å ha sex sammen når du har teip over munnen, og så en liten piff og forholdet litt. Ikke at jeg har noen erfaring med det, jeg har ikke prøvd det enda, men gjerne send en melding eller mail hvis du gjør det og si hvordan det går. Tenk deg sex på nesepust. Det har jeg ikke gjort, det har aldri søkt opp på porno før. Det er en ekstremt spesifikk sjanger. men på en måte, ja, hva vil man... Men jeg tror jo på en måte da det med kontroll og på en måte... Det med tantrisk sex handler jo... Pusting og sånn? Handler jo om pusting, ja. Faen, vi har mye, tenk hvor mye å lære der, da. Ja. Ja, jeg er uutforsket der, dessverre. Man snakker liksom om kommer 40-årskrise og skilsmisse, og så blir man salget som en yoga-instruktør, et eller annet sånt, men det man skal finne er å bli sammen med en sånn pusteinstruktør som har blitt opplært av munker i Tibet eller oppe i Himalaya der. Da snakker vi. Da trenger vi Viagra da. Da har du noen serieorgasmer som varer et par dager til. Ja, og så liksom tenker jeg med det med det med på en måte prematur orgasme hos menn, at man kan ta kontroll. På ved. Pustinga der, ja. Mm. Mm. Det er en teori jeg har, og jeg skal ikke... Det er en teori, ja. Det er fortsatt noe, på den nivåen. Det er ikke noe praksis og... Nei, altså, erfaringen, ingenting der. Det er klart jeg prøver, men hvis jeg er et dårlig eksempel, så kan jeg ikke bruke meg selv som eksempel. Men spørsmålet, hvordan er det å ha sex med snorken i nesa? Aldri testet. Aldri testet det? Nei, det er jo selvfølgelig helt hårresende. Jeg burde det. De få gangene det skjer, så glemmer jeg bare sånn halvannen to sekunder. Det var jo ganske sånn fet sånn 90-talls reklamevideo, at du bare sånn, hold on, og så bare putter du inn snorken, og så sovner du med en gang, for det er så deilig å få inn snorken. Så, sånn, så deilig er snorken, liksom. Ja, så sitter fortsatt på en måte kjæresten min utilfreds. Ja, men det er jo spennende hvis det produktet er liksom tok litt av, da, eller det kommer liksom, folk med pusteproblemer bør jo oppsøke det og kjøpe det og teste det ut. Jeg har jo ganske funnet ut, jeg har ganske kline nesebor. Jeg har jo praktisert, prøvd å, jeg jogger jo nå med kun nesepust og prøvde å trimme opp. Mm. Sånn som James Nestor sier, at hvis du bruker nesa mye, så får du også mye bedre pustemekanisme gjennom nesa. Ja, så du vil ikke ha så mye bruk for snorking. Så snorking er jo mer for liksom folk som har, ja, hvis du har knukket nesa noen ganger har liksom, og er skjev og av en eller annen grunn på en måte ikke får til å puste med nesa. Mm. Hvis du puster gjennom nesa og det kommer rare lyder, så er du sannsynligvis en snorkekunde. Ja, hvis du har ikke den der plystringa. Snorker du selv, eller? Ja, absolutt. Og det som er at snorking er jo sånn, det funker jævlig bra for meg til hverdags, men hvis jeg har drukket 4 øl pluss og ligger på ryggen, så dessverre hjelper ikke snorking. Da snorker jeg som et helvete, da får jeg noen albuer i siden. Men sånn til hverdags, mandag til torsdag, da funker det veldig bra. Da er du god, ja. Jeg begynte å sove mer på ryggen nå, ja. Jeg prøver å variere litt mer, jeg vet ikke om jeg har alltid lykt å sove på magen. Ja, du er så tynn, du er sikkert det. Hvis du hadde veid 10 kilometer mer, så er det mulig det. Jeg ble faktisk satt i snorking for et par uker siden. Ok. Men jeg skjønte ikke. Hadde du drukket? Nei, jeg tror ikke det. Jeg drikker jo veldig lite nå. Ja. Så det er en special occasion, for å si det sånn. Ja, faen hyggelig å være tilbake og kunne drikke litt. Dette er byen for meg. Den nye fylla. Ja. Den nye soliplass, det her. Ja, ja.